Det ble en feilfri runde på start nummer 8, Ida Johansen fra Søndre Nordstrand 2 og Eskador 7. Inne på banen har vi da start nummer 9, Silje Kristin Fuglerud fra Dikemark 2 på Punto di Cartini. Vi ber om at start nummer 10, Anja Husebråten fra Ullensaker 1 holder seg klar.